Nå har Arne fått fisk. Klokka er 10:55. Kanskje han har druknet seg. Kanskje han har druknet seg. Ja, puffa Marin. Det var akkurat klokka nå. Ja, det var det. Ja, den satt noe godt. Hæ? Hæ? Den var fin. Å, fy faen. Du er sliten. Hva er det med det? Jeg klarer ikke å holde. Ja, gratulerer. Så bra! Tenk at du skulle få den. Så. Så ikke stå her. Hold den på språk, da.